Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til DayZ. Akkurat nå så løper jeg fordi at det er en forbannet zombie etter meg. Ja, jeg har respawnet på serveren, og det er masse zombier her. Se, to-tre zombier bortover der. Og det er dårlig, og det liker jeg dårlig. Det er så lett å begynne å blø. Jeg kødder ikke. Et slag så kan jeg begynne å blø, og hvis jeg ikke finner bandasje da, så er jeg død. Så enkelt er det. Skal vi se nå. Så jeg greier bare å komme et sted hvor zombien ikke kan se meg. Burde være good to go. Skal vi se, bak gjerdet pleier vanligvis å fungere. Så, this is going to be a waiting game. I hvert fall starter vi rett inn i actionen. Og får se om det er noe mer loot innenfor flere hus. Vent nå litt. Vent litt, ser du meg? Han ser meg. Kan love dere at dette her er utrolig irriterende til tider. Hvertfall når jeg begynner å bli sulten. Så jeg vet ikke helt hvor jeg skal løpe, liksom. Og der er det problemet igjen. Gå oppover bakken, så begynner det å gå. Men det som er bra, at det gjelder for zombier også. Kunne zombier løpt opp på bakken, hadde det vært feigt. Hva er det som er neppe her, da? Ja, vannet. Skal vi se hvor er zombien. Ok, han kommer der. Løper vi tilbake til byen. Jeg tror det er loot som er respawnet. Så jeg fant en pakke med mat i stad før jeg startet filmet. Den mistet jeg selvfølgelig, eller den falt gjennom gulvet. Jeg trodde jeg la den i lomma, men det gjorde jeg ikke. Så den falt gjennom. Uansett, jeg kommer til å trenge noe skarpt. Jeg kommer til å trenge kniv eller lignende. Et eller annet, bare for å kunne åpne flasker. Jeg mener kanner. For at det var sånn der sardinpakke-greie. Skal vi se hvis jeg greier å komme meg... Vi her, så blir det good to go. Ok, det er nice, det der vi trenger sånn. Hvis jeg bare et eller annet må frys. Trenger ikke det. For hvis jeg har, når jeg har en screwdriver, så kan jeg åpne sånne kanner og sånt. Så og det er ikke kommet til å bli helt nødvendig. Tror ikke den zombien etter meg fortsatt, hvis ikke så hører vi det. Og en annen ting. Zombier kan gå gjennom... nice, men jeg har ikke noe våpen da. Zombier kan gå gjennom dører. Faktisk, så... Jeg mener gjennom hus. De kan gå liksom... Ja, de... Jeg tror ikke de registrerer hus på en måte. Så de kan bare plutselig dukke opp gjennom gulvet og... Ja. Slå der. Og det kan være sinnssykt irriterende. Skal se. Jeg skal bare sjekke det huset her, og hvis ikke det er noe her, så fortsetter vi bare videre. Ok. Jeg tror jeg drikker litt først. Tror jeg er lurt. Jeg vil ikke backtracke for mye. Kan ikke se zombien da. Det er bra. Så burde jeg ikke drikke for mye, men bare nok så jeg ikke blir tørst med en gang jeg begynner å gå nå. Sånn ja. Skal vi se. Skal bare sjekke kjapt gjennom her om det er noe loot. For at, som sagt, respawnet. Ok, jeg skal sjekke inn på, for at det er kjøkken her. Greit nok. Da har vi i hvert fall drikke, men jeg skulle gjerne hatt mat. Mat er mangelvare, men da sjekker vi husene her, så følger vi veien videre. I hvert fall, det er var. Der er det en zombie borti. Der er det en zombie nedi. Så det er to zombier. Jeg vet ikke helt hvor den andre zombien er. Ikke oppi der i hvert fall. Ok, jeg tror vi ristet oss den. Håper det. Jeg pleier i hvert fall å ha sånn stygg taktikk om at jeg bare løper rundt i sirkler. Og får high pitch stemme. Vanligvis så pleier det å hjelpe.
Skal vi se, det var, jeg mener jeg så tre zombier totalt her, men kan hende bare et, det var noe jeg forestilte meg. I hvert fall slik at zombier er skumle, du bare hører sånne her gryntelyder, og så løper de så fort som faen, og så plutselig hører du rett bak deg. Så skvetter du noe gærlig, og så slår de deg, og så blør du. Så denne episoden er kort å si, kort å hete, zombier lik blod. Det er fortsatt zombier. I'm feeling hungry. Ah. Men altså, jeg tror det største problemet er mat. For nå, i hvert fall. Jeg tror det skal gå. Tror vi burde finne noe nyttig her. I den lille landsbyen, eller... Landsby er vel mer sånn... Sideliggende, da. Skal vi se. Ja, det, i går når jeg snakket om Daisy, hørtes ut som jeg bare hadde dårlige ting å snakke om det, men, eller si om det, men egentlig så... Jeg bare nevnte de få tingene de kunne fikse litt på. Ellers så er dette spillet her som kjempebra. Jeg trenger ikke skudd. Vent nå litt. Ah, jeg har fortsatt denne maten. Yes, da har vi. Åh, da kan vi overleve litt. Jeg var redd den var forsvant, det. Skal vi se. Ok. Ikke noe inn i det huset her. Det som er stille er altså at du kan åpne disse her. Oi, oi, oi. Jeg er veldig glad at de zombiene begynte å gå nedover dit, for det betyr at da kan jeg bare gå forbi inn her uten å tenke på at de vil komme inn bakfra. Og ta meg. Åh, det gjør det vanskelig. Eller jeg finner masse mat og sånt nå, det er kjempebra. Kjempebra. Til og med sånn lue. Burn. Warn. Min er pristine. Jeg liker pristine. Ok, det er denne caps. Jeg lurer på om man... Jeg har ikke funnet noe sånt enda, men jeg lurer på om man kan finne... Oi! Åh, faen. Nå gjelder å løpe. Nå gjelder å løpe. Ah, faen, bare hør på den jævla stygge lyden, da. Ok, vi gjemmer oss bak til huset der. Det som er dritt er at når du løper, så drainer du så mye fortere mat og sånt. Og så blir du til slutt sliten, og så kan du tro at du kan besvime til overanstrengelser. Vent nå litt. Shit. Må vi kjøre ned i scout-taktikken, da. Jeg har ikke lyst til å angripe en zombie, som sagt. Det er bare for glitchy, for lobby. Og jeg synes det burde være så mulighet til at hvis du begynner å blø, så må du ikke ha bandasjer, men at du kan for eksempel bruke tøystykker eller noe sånt. Sånn som at hvis jeg begynner å blø, da, så kan jeg bare rive litt og genseren min at den da blir sånn mer sånn... ødelagt, eller at jeg bare mister armen, eller at jeg bruker den opp, ikke sant? Og så bruker jeg det som bandasje. Det hadde vært litt mer realistisk, føler jeg da. For at du hadde ikke bare gått rundt og latt deg selv blø med stå på hver klær og sånt. Tror jeg ikke, i hvert fall. Jeg lurer på hvor den andre zombien jeg ledet inn hit ble, da. Håper jeg ikke drar på den igjen. Skulle den hadde vært ironisk. Ho-ho! Men selvfølgelig så aggrer jeg på den ene zombien jeg ikke greier å se. Nei, jeg trodde det var en zombie, så var det bare sånn stein. Hva er det grønne huset her? Ja, tror du det. Ja, hva er det? Ja, jeg var også inne i her. Så det her er aggra på meg, den forbanna zombien. Se om den voktet noe godt, da. Godsaker her i posten. Skjønner, post. Hvis en zombie kommer nå, så kommer jeg til å bli skremt, altså. Men uansett, er det ikke litt mange postkasser til sånn... Jeg vet ikke.
Det er ganske lite område, så det er litt mange postkasser, men kan hende at det gjelder for alle. Men da er det sånn en lang vei for de borti der og henter posten sin. Steiner. Steiner. Har ikke møtt på noen spillere ennå. Skal se. P er sånn join og server med ca. 11 stykken på fra før, så det er vel 12 nå. Matte. I blod! Kunne jeg trengt... Jeg bare lurer på om den zombien er der fortsatt. Og den er helt tatt der. Jeg tror den rotet seg ned og kommer ikke opp at det. Håper det. Jeg trodde det var den. Så var det bare tre. Beina det trøya! Hva så mange trøer det er i skogen? Hva? Kan du tuna? Oh my gosh, decisions, decisions. Dette her er det jeg liker. Jeg hadde hatt ryggsekk, noen kunne jeg vært plukket opp og ikke tenkt, men nå må jeg offre et eller annet. Kan begynne å spise litt, bare. Det som legger merke til er at det egentlig skulle stått 100%, men siden jeg åpnet med denne her, så falt ca. 25% ut, så jeg hadde bare 75%, og nå fortsetter jeg å spise. Som ser, så er det bønner. Godt. Nå, jeg burde egentlig... Ok, la oss bare gjøre sånn. Jeg har 2 til overs, så det tror jeg burde være mer enn nok. Så setter vi den inn der, for jeg har ikke lyst til å spise meg for derva. En blue cheek shirt, nei. Jeg liker den her jeg har nå. I hvert fall, jeg tror det har kommet til en update nå nylig, eller for litt siden at det har blitt mer mat, for jeg husker når jeg i starten jeg spilte, så fant jeg ingenting. Absolutt ingenting, jeg tror... Jeg fant alt mulig annet, men ikke mat i det hele tatt. Til og med når jeg var inne i journal. Men, eller... Det er kanskje ikke så rart når du flatt i kjøren og har så alt luta, mens heia går nå, så tror jeg folk... Kanskje sånn... En dude har gått. Oi, stim. Får bare følge den veien her, da. Si farvel til... Lille strøket her med zombier. Så... Altså, jeg vet ikke helt hvordan... Hvordan, hva skal vi? Neida. Jeg må si at jeg gleder meg nå til å gå litt mer, for jeg synes det er så gøy å utforske, i hvert fall her har jeg aldri vært før. Jeg liker veldig godt den veien her. Fordi den er sånn, ikke for stor, ikke for liten. Den er sånn, sånn som på hytta mi, faktisk. Skal se. Ok, så svinger til høyre der. Kan nyte utsikten litt, da. Skikkert syn. Hvis det popper en dude ut nå, så skvetter jeg seg. Ja, det minner meg på noe. Når jeg spilte for en stund siden, så var det en kanin som kom hoppende over veien. Og da ble jeg skremt så gærlig at det burde egentlig tatt opp nesten. Eller, jeg bare skvatt da. Men gærlig. Gærlig, gærlig. Hva er det da? Skal vi se, der er... Mer sånne åpent jordbruksland. Oppe på toppen her. Hvis jeg ikke tar feil, så er dette her et sted i Russland, eller inspirert. Eller det sier jo seg selv kanskje utifra skriften og sånt, og plakaten og skiltet vi så i går og sånt. Og sikkert også hva som står på den bønnen her. Bønnepakka. Og 98% fat-free. Er ikke... What? Ok, skal se på sardinaen da. Penny Sardinki. Sardinki.
Jeg lærer meg russisk her nå. Ok, inspect. Tyhøk. Nei, det er i hvert fall, jeg tror ikke, jeg vet ikke hvordan enkelte russiske bokstaver uttaler seg. Skal, vent litt, er det noe nedi her? Nei. Crossroads,